Helt ned på siden. Hvor lang tid sør i halskanten? Jeg ligger knivstukken. Hendene på ryggen. Ligger ro. Snakkes, gutta mine. Du får kose deg med pappa, da. Du som er fri fra skolen og greier. Hæ? Snakkes, vennen. Jag tar bara kort här. Hallå! Du får inte röka här. Stick ut! Slappar du mig väl att hålla i en sek? Thank you.
skadeom på veien med kvinna I 30-årene med knivstikk I magen. Over. Live!